Altså, i dag så snakker vi om regeringen har flagget høyt at vi er blant de landene eller det landet i verden som bruker mest på helse. Jo, men da tror jeg, hører vi da at Legeforeningen sier at det er det ikke. Det er faktisk å lure velgerne. Nei, men jeg mener at blant rike land bruker Norge, er Norge blant de som bruker mest på helse. Men hva er konsekvensene av at vi alle tror at Norge bruker mest penger på helse? Vi mener det er ganske stor betydning, fordi det påvirker hvordan man kan jobbe i norske sykehus i dag. Fordi det hele tiden stilles krav om at man må jobbe smartere og på en annen måte. Og det som er realiteten er jo at vi har store etterslep på bygg. Og vi kan ikke se at man vil klare effektivisere driften mer enn det man gjør nå. For det er jo riktig, som Støre sier, at vi har effektivisert veldig. Og nå mener vi har nådd en grense, og da tror vi at en av løsningene er å lage en investeringspakke for bygninger, så man får ryddet opp i bygningsmassen, sånn at man igjen kan komme på oversiden og få til den økte kvaliteten som også er et krav i norsk helsepolitikk. Men det er vel ikke så lett å få gjennomslag for det når du snakker med finansministeren, og han også tror da at Norge gir mest penger i verden til helse? La meg ta et eksempel, programleder. Skal du regne inn det vi bruker på pleie og omsorg, langtidspleie? Der bruker vi mer enn andre land, fordi vi har mindre familietradisjoner til å stille opp på slike ting. Derfor så bruker vi mer på det. Tar du det ut av vår helseregning, så faller vi en del. Regner du norsk økonomi ut fra hvordan du regner med eller uten oljeøkonomien, så får det en betydning. Så hvorvidt du sammenligner likt med likt, det mener jeg er litt uklart. Ja, det er ikke så veldig lett å sammenligne her heller. Nei, det er ikke så lett. Men Hva sier du til det, helseøkonom i The Public Mode, Terje Berstad? Jo, det er lett å sammenligne helseutgiftene. Hvis man setter seg ned og gjør seg litt kjent med tallene, så er det overraskende enkelt. De fleste som kan gangetabellen vil klare det. Det har sneket seg inn et begrep i Norge og i byråkratiet knyttet til disse helseutgiftene som heter kjøpekraftsparitet, som egentlig ingen har forstått. Og når man setter seg litt inn i det og gjør litt andre ting, så stiller seg spørsmål om hva helseutgiftene blir brukt på. Så altså helsetjenester, og sammenligner det med andre land, så ligger vi midt på treet, og som rik nasjon så bruker vi usedvanlig lite. Vi er en statistisk signifikant avvikende nasjon når det gjelder ressursinnsatsen på helse. Og det går selvfølgelig utover helsesektoren på en eller annen måte. Vi har gull i sparing, i helsesparing hos OECD. Det er ingen andre land som sparer. Altså vi avviker, rett og slett. Men vi avviker også ved at vi bruker langt mindre penger på helse enn andre land? Ja, altså gitt at vi er en rik nasjon, og når vi sammenligner oss med hva rike nasjoner gjør, så bruker vi usedvanlig lite. Hva sier du til det, Støre? Nei, altså jeg kan bare si at vi bruker 115 milliarder kroner på sykehusene våre. Vi øker de budsjettene år for år. Vi fullfinansierer aktivitetsveksten. Jeg er jo Norge. Men Berstad, du var en av dem som var med på å formulere omtrent dette slagordet om at Norge er det landet som bruker mest på helse. For du jobbet for Helsedirektoratets statistikkavdeling. Ja, jeg gjorde det. Men slagordet ble formulert en stund før rundt årtusenskiftet. Så jeg har på en måte gjort meg skyldig å videreføre det, og det er jo noe av bakgrunnen for at jeg har fortsatt å jobbe med disse her og ønsker å rette opp i det inntrykket som ble skrevet i denne rapporten her utgitt av Helsedirektoratet i 2011 for 2010. Og der sto det at Norge er blant landene som bruker flest offentlige kroner på helsesektoren, og det er svært misvisende. Når vi ser på kostnadsnivået i Norge og sammenligner de utgiftene som er sammenlignbare, så ligger vi lavt. Og det må vi innse, synes jeg. Hvilke konsekvenser mener du det har at dette har fått festnet seg? Ja, selvfølgelig, altså, hadde vi brukt mer ressurser på helsetjenestene, så hadde vi fått flere helsetjenester og kanskje også bedre kvalitet på det. Har du fått stor innflytelse på norsk helsepolitikk? Ja, det ser jo sånn ut i de årlige stortingsproposisjonene fra regjeringen og helsedepartementet. Så sier de hvert eneste år at vi er blant de landene i OECD som bruker mest penger. Ja, for det er der vi har det fra. Det er der vi har det fra. Og det de tallene egentlig viser, det er ikke hvor mye helseutgifter vi får for disse tallene. De viser hvor mye oppvaskmaskiner, elektriske apparater fra lavkostnadsland og den type ting vi får for disse pengene. Og da får vi mer for de pengene enn når vi sammenligner oss med veldig mange. Er ikke det fint da?
Jo, altså, kanskje det er sånn at nordmenn helst vil bytte inn en hjertetransplantasjon innen oppvaskemaskiner. Det er, altså, vil de det, er greit for meg, men de har ikke fått muligheten til å velge i hvert fall, med den kommunikasjonen som har vært fra myndighetene. Men er det såpass enkelt at noen regner ut fra, altså deler hele summen på totale utgifter på helse og ned på per capita, altså på personnivå, mens andre deler det på det totale budsjettet vårt? Nå vet jeg ikke om jeg er helt hang med. Nei, det er, altså, vet ikke jeg heller. Men altså, det gjelder også per capita. Ja, men det, okay. Men programledere viser litt, jeg synes dette er interessante diskusjoner, og jeg er rundt på norske sykehus og hører jo det samme som jeg i Gjessing, at folk oppfatter at det er en anstrengt situasjon i forhold til hva man står overfor, og man vil gjøre, og jeg vil arbeide for at det kommer mer penger til helse. Det har kommet mer penger til helse, og det skal komme mer. Men på sykehus for eksempel, så har vi da for det første...